Skal vi bare til byen, eller? Jeg skal på den der Tande P-greiene opp i NRK. Å, du har vært så heldig. Ja, det kan diskuteres. Hvor er landene da? Er det fornikling, eller har du mistet sveima? Ja, eller selvbekater. Å, ja, så gitt. Ja. Sleng deg bakpå. Får du lov til det? Ja, ja, ja. Må du passe deg på resten av fotoboksene dine over her? Å, ja. Den kryra. Ja, da gjelder det å smile pent, da. Ja. Ok, hold deg godt fast. Det er jævla dyre bilder. Ja, det går noe skikkelig unna. Det vet jeg. Ja. Så du dum ut, Yngve. Du ser ut som du har streiket helt. Ja. Herlig! Ja. Hold han litt, Anne. Ja, akkurat. Er du ferdig, eller? Det er ferdig, da. Det bare virker sånn. Si meg en ting. Står du eller ligger du, Tandis? Det er litt vanskelig å se med den kroppen din. Ja, takk. Hva vil du for da? Ja, slapp deg litt i landet. Du, jeg kom med denne bestillingen fra Yngve. Jeg setter den her, jeg, Yngve. Jeg skal gi deg et godt råd. Det er innmari mye tørste folk i NRK. Så pass godt på den. Du tok ikke med blandevann her? Neida, du drekker den bare, vel? Jeg tror forresten ikke det er den eneste edru mann som jobber her, ja. Skal vi ta en liten test? Klarer du å fokusere på meg, eller? Jeg tror vi skal være glad hvis vi kommer ut i farver, ja, Yngve. Du, jeg kommer her for å spørre deg om du stiller på årsfesten i Øvre Glommen fløtelag i år også. Det er greit. Var det der jeg var i fjor? Ja, du hadde gjort det. Husker du at du vant over Arne Bakstikstuen i Rævkrok? Hva? Der skulle du ha vært, Tandis. Men du tør vel ikke? Neppe. Nei, du får ikke lov av kona, tenkte jeg. Jo da, du vet Arne, som du vant over i Rævkrok der, han ble så sliten etterpå at han tok feil av hjemmebrenten og en dunk med sagskjedolje. Og du vet, han er jo ikke akkurat den som ikke drekker, for å si det sånn. Så han velva ned på noen feite slurker, og det tok jo ikke lang tid før dette her satte fart på tarmfunksjonen hans. Og så du bare Arne, vet du, gikk sånn forsiktig nedover sånn med... Litt inntil beins. Litt sånn fem i gange. Han gikk ut i Glomma, og der sto han med vann til livet, mens det puttret og boblet rundt den. Og sik og gjørs og abbor fløyt opp med buken i været. Ja. På den kvelden tok Arne Bakstikstuen 50 kilo på stumpen.